Ok, det som er problemet med denne Samsungen her, er at hvis jeg ikke har brukt den på, la oss si, 20-30 sekunder, så faller plutselig det, så fungerer ikke trådløse nettverket. Du ser her oppe, så er på en måte det antenne-ikonet der, som skulle indikere at den har forbindelse med det trådløse nettverket. Hvis jeg for eksempel går inn på Sismic her, og så ser du at den fortsetter å gå rundt og rundt og rundt, men vil ikke på en måte laste inn nye meldinger. Det står den siste her på 10 minutter siden, og den bare holder på. Til slutt så får du opp et connection error. Og ja, litt sånn, på samme måte hvis jeg prøver å starte nettet, Aftenposten, prøver å gå på den, så ser du bare den grønne stripen, den går ikke noe lenger. Den bare fortsetter å laste og laste og laste. Skjer ingen verdens ting. Det jeg må gjøre er at jeg må gå ut, så må jeg gå inn på Wi-Fi settings. Den der står connected to SideNet. Så jeg må slå den av, slå den på igjen. Nå er den connected, og nå vil det fungere. Nå kan jeg for eksempel gå inn på Sismic igjen, og den laster, og da ser jeg at alle de nye meldingene har kommet opp. Og nå kan jeg altså gå ut og gå på nettet, VG-nett. Fungerer det helt fint. Men hvis jeg nå holder på med dette her, og holder på slik, og, ja, for eksempel på Sismic eller hva som helst, så kan det gå opp ja, ikke noe mer enn 30-40 sekunder, så slutter det å fungere igjen. Og da må jeg gjenta hele greia om igjen. Så fikk jeg tips om at man måtte gå inn på advanced settings på Wi-Fi og sette IP-adressen, altså, eller til IP-settingen til static da. Og det jeg har gjort her, nå står det haket opp på static, og ja, så jeg vet ikke hva jeg skal skrive nedover her, men det, uansett så har ikke det hjulpet. Jeg vet ikke om det er noe mer jeg må gjøre, så alt hjelp mottas med takk.